Tror du på Gud? Det är fantastiskt att du är här så vi kan samlas sån i den helige ån. Jag blir så glad. Du har fått alla korta. Du måste spela det riktigt, sant? Han har något helt eget planlagt för dig. At jeg blir straffet for at jeg ikke lever bra nok. Jeg lurer på om djevelsverket er i gang med å få deg ut av fokuset fra Jesus. Du må jo få drivet ut han igjen. Jeg har så veldig lyst til at du skal være med meg på gudstjeneste i kirken min en kveld. Det holder ikke bare å tro, Miriam, sant? Du må leve da.